Velkommen til en bibeltime som vi tar opp her i Misjonsen og Tvøren. Arne, for å gjøre så skal vi be en bønn sammen. Takk Jesus at vi tar målagene og høysene her. Hesa løte at komme sammen om 20 år. Signe hesa løte fyrt i åkken. Takk for bibelbøkene som da høysene kunne takke og bråte på sjur i det. Og være sammen om, kunne gledes dem. Og at han var rett og løy fyrt i åkken. Og i Jesu navn. Amen. Vi begynner så vi synes jeg sannsyn nummer 222 og i misjonssannbøkene, den bibelbøk God hever givet. Evne fyrir bøybundumar tjókun hissa løttu Barnabas. Barnabas, som var en av de starfsfeilene som Paulus sier i byrjan av starftøyning til Paulus. Og det er ikke om de apostelsøyene er videre og støtt, da det dreier seg om at Paulus kommer inn av patlen. Og første fyrir vi høyre om Barnabas, det i kapittel 4. Det sørste ørende i kapittel 4. Vi tar fremme noen hørst om Tafisto, hendingen der i samband med at anden verer helter ut av lærersvannene der, apostlene der, og så hører han om Peter og Johannes tar vi av førte framfor vei og skal sende til svers for det som der boer. Og så hører han også med det her hvordan Tafisto kristne heldes hjemme, elsker på en annen. Og med det andre det her at vi leser om at de som åttenekker, at de selte på seg av åttensøgnen, så er det at de som hørte minne, jeg kan skal løte jo ikke, at de øyne kunne ha nekker at livet er. Så det ble mye en sånn fellesskaper som heter jant godt sammen. Og til å tro i sambandet at vi første for å høre om Barnabas.
Det stendur om Barnabas såleis. Men Josef, som kallar vi vera apostlunum vid tilnavnum Barnabas, til utlagt Ukkanarssonur, ein levittur, attavur fra Kypern, som 88 gjerastikje, selte til og kom vid penigunum og leie tar fyrir fötunar av apostlunum. Vi tar det altså om Barnabas, at han attavur ur Kypern, eller Kypros, enn av Odgen, holdt inn i Mijalhavnum, oppe med det turska landet. Her var han attavur. Vi tar det også at han var levittat. Og det var jo prestatten til jødafolkene, levittaner. Han øyre et gjerastikje, om til livet av Kypros, et langt ærestande, det sier så var han ikke om, men dette gjerastikje sier han nettopp fyrir æsni að vera vitil að gefa tæmum sem hafa brug fyrir mæl til dagsins uppihald. Så hörðu að mæl og Barnabas að hann finnst eitt návnatrætt, altså eitt hílnavn. Altså návna sem var egentlig ekki Barnabas, það var Jósef. Og Barnabas návnu mestir Ukkanarssonur. Við vitum skriftinni að mengan svo höttu návnunni að selja tutning. Og vi kan også spørre selv om hvor man Barnabas som finnes navnet Ukkanarssonur. Og åttan Iva hever til han ikke gjerne vi egenløyker, sa Barnabas, at han en som nemlig kan Ukka. Og det kan hava imensker ærer, tukninger, trostarssonur, en oppmuntrare, en amennare, kan det også være. Altså en som etja til, litter upp och så gör det. En som är vill att lytta upp människor. Således här var apostlarna eller hur det är som givet navnet ser dikter egenlökar och genom och ser ni hur det finns detta navnet. Vi hörde så att du sagt nu om Barnabas i kapitel 19. Men åren där, kan man säga, i mittlen här, hörde vi ett mittel annat. Ser det her at Stefan, den første punstavåteren, han blir støynaver til deis. Og vi vidder jo også til at ta og han blir støynaver til deis, så støynaver det at en unge medover står også her, og til som støynaver løter til deis, som er fyrir føttene av en unge mann, og hesten unge medover kalles Haul. Hestens Haul, han gonger egentlig høyt oppi etter her at de kristne, de er å skrive en løy, vi må gjøre hva vi er til. Og han er så vidt til at begge fungsler, jeg og en tar takk av døven, kristne mennesker. Og i tog samband til han løsne, noe som løy vi til, er ferdig til Damaskus. Damaskus er jo nordlige, langt nordre, oppe i Sjøjalandet. Men her var det nekver jøder løsne. Og her fer Paulus og løy vi til å ferdig etter de kristne, og etter takket det her på. Men, det som så hender av enn, til at det her, at Jesus viser seg fyrt gjennom, og Paulus, han blir så omvendt. Han blir frelster. Han blir godspart, og gjør den til oppleving. Skal ikke man lære inn av det her, nå. Men så hender jo til at han øsne fervidjan av Ananias, og han fær sjónan aftur. Og bøyna vegin ta og han fær sjónan aftur så stendur om han at han fækst han mæt og han styrstnægi og han vær nekkar deia til han lærersvönn i Damaskus. Og vi tas hema fyrir han að prætika og samkomu hosnum om Jesus at han sonur Guds. Nu henda ting og sætjer i Damaskus. Mæverin som fær etter fæltsi at han tækka deg. Ja, nu prætikar han Jesus. Vi høyra høyt stort her om Paulus. Jeg kallar Paulus, sjálf enn hefur navnet Saul, men fyrir að blanda navnet saman, så kallar han fyrir Paulus. Det stendur her at han styrstnægi møyr og møyr, og han tepti jødanar som vore ved Damaskus. Men så stendur øysnittet her at ta i nekver det er av litner, samrådus jødanar med tekan av løyve. Men Saul fikk han vite om svika rad høyre. Og så høyre han også om hvordan han ble liksom hjelter ut ur bøyne. Men
I middelen her hever Paulus egentlig å være borster. Borster ur bøynen. Vi leser i Galaterbrevet 8, 16 til 18 om til at ta og han tøv vi trygg av Jesus. Så rafhørte han seg ikke vi holde blå. Det vil si at han rafhørte seg ikke vi mennesker. Og med det her vi Jesus og vi gode, vi sandager i bøynen. Det han var jo en skriftlærer, kjente bøybna, kjente skriftene. Nei, han fører avsøyes, bestemt han fører til Arabia. Til Arabia fører han. Og til å være et øke langt Estanfer i Hellpoint, her på Jordan, det syske her, er det det. Så han kunne være i øynene, sammen med Gode. Og her kunne Gode ta seg ved Paulus. Sånn kommer Paulus som atter til Damaskus, som er her vers 27, at tåla til henter at jøden vil attacka han av livet, men at han vil gjort det ut av synden, av synden via hans fortje. Så fer han bojare, nu fram til Jerusalem. Nu er det sånne tre år fer, i minsta leg, Mullus Mois. Så fer han til Jerusalem, for her at hitta brøverne, som han sender er. Og ta og han kom til Jerusalem, rønt i han og halta seg til lærersvannar. Men hva hender? Öll reyast han. Det reyast han. Tog det ikke tryggva at han velja vera lærersvannar. Så mange år er færen, og jeg måtte ikke ha hørt om det som hendte Damaskus, om Paulus, som skulle teka deg, han teka deg, som nu bo av Kristus. Men det var ikke velja alida av oss her. Målvis så vi Paulus studjes inn som en spion mittel de kristne, kanskje for å fenge løgjerne, og så noe som teker de ta i henne, har opptalt noe som de kristne, og har funnet her for de er og så vi er, så slår han til og han teker de. Målvis er det her som har plavet de. Det er ikke allerede av Paulus at han velger er en lærersvans. Men så hører vi om at det er at han var øyn som tog seg av Paulus. Vi leser i vers 22, kapittel 19, at Barnabas tog seg av honom og fær vi honom til apostlene. Barnabas, han hever øyne hørt om Paulus. Han visste om han. Og vær i sånne slåver som hinne, såleis prinsipielt. Men han fær til Paulus, tog seg av honom. Og løyer han til apostlene. Og her sier så Barnabas fra hvordan Paulus har sett Jesus av venen til Damaskus. Forteller om det som hendte er her bort. Og at Jesus har gitt hendet til hans venn. Han har sett herren, og at han hei tala til hans herre. Og æsne kvossi ui Paulus vi frumö hei tosa ui Damaskus ui Jesu navn. Og han hei tæpt jødanar. Altså, Paulus, eller Barnabas, han argumenterar fyre sætjene til Paulus. Og tje klart fyre lærersvannan fyr apostlenon at hette er velja en mævur som trur av Jesus. Vi må teka han til okkar. Tänk att östne vara till öppna att hugga om hur ska göra vid? Ta i vid möta människor som är nödigt trunna eller nödigt vid öppen hur ska han är ett var? Är det en som tärtsar möter eller är det en som håller avstånd? Människor är ju ser i mig. Några är ju närmast att vi är kära. Andra kan vara som trobol. Ikke så nærmere at vi er kjære. Og så er det også de som er i hermene og sover at det virer seg som ikke er så anfalt. Og så må vi gjøre det at vi som pen kristen holder avstand på en klart måte. Er det en verre? Så det er ikke akkurat det som vi er vanlig med å møte mennesker som er sånn at vi kjenner vidmøter. Til spørsmålet vi lukker. Hvordan
möte i människan. De som kommer till okkara samlingar, kyrkjö och missionshus, eller de som möter av enum, hvordan möter vi tajman som nudj kristen eller annars som kristen människor? Visst är det något som vi måste huxa om? Det är områden som sådja, som Barnabas säger, han tog sig av Paulus, så Paulus fick en möjlighet. Och till ett område jag vet, täcka också en ägfärd och öron. Är du nu frälsta och annars ägfärd och öron, så det är att vi kan täcka samman om någon annan, ge vad för en öron möjlighet. Att åka bror, mest kärlöka från åkon. Så igen det hände till att ja, men Lukas ska nämna fyrstet här, inte glömma det här, att Paulus var en tog i Jerusalem, han talade fri med och jag stände här, han var i åradrotten, vi hade nästan här, där såg man som faktiskt var och ville att få Stefanus stöd till dig. Och då stände det också till att han hade i ombyggande att häka Paulus av dörren. Men ta tacka bröderna säger av Paulus, då sände han omvägis Hannabon och Kesareo norr till Tarsus. Tarsus som är föjebojaren, heimstävaren till Paulus. Då sände han borstor från Meldron och Jerusalem och för att han inte skrev till sina dörren. Och det ligger uppe i Torskaland, uppe i Kjallvarbukten kan man säga. Torskaland och så vågar ner efter Libanon och så vågar. Uppe i Kjallvarbukten är här. Här ligger Tarsus, bojaren, som Paulus kommer från. Här sändat har han. Så har jag då hos den nästa som händer ner till att Peter, han blir kattlaver och han kommer till Cornelius högning och han döper Cornelius högning. Men så i kapitel 11, där Peter har grått från överfyrde aposteln om hur han gör det här, hur det har fått fram vid Cornelius då han blir doktor. Så har jag om tänk och säker som händer. Och det är kapitel 11 i Apostlagärningarna, vers 19. Och det är faktiskt i källaren av tog att Stefanus var stöjnad för dagis och han får fylltjen att ta av här. Så händer ju en spjärning mellan bröderna, de som tror var Jesus. Och de får runt om och ymsar attir. Mellan annars händer här att de östna kommer alla vägen lycka till Fönikium och Kypern, alltså norr iver, och till Antiochia. Och här talar de året. Så Paulus har inte varit den första som har velat att tala Guds år för höjningen. Vi har det här om att Hesse här som således kommer runt om i spjärningen till tala om Guds år. Ja, några talar om bästa göder, men så var det också till andra. Det var män från Kypern och från Kyrene i norra Afrika. Att tar tos av oss till grickar, alltså till höjningar. Och så lades bo av och tar glädjebåskapen om Herren Jesus. Vi vet inte namn i oss personen, men här är det några av de första som är vidla bo av evangeliet, inte bara för göden, men också för grickon eller höjningar. Och då ständer det här att hånd Herrens var vid höjning. Hånd Herrens var vid höjman och är störst här som tog och trygg vänt i ond till Herrens. Herren viskar i vi till året och talar vi. Och här är det i byn av Antiochia som var en hövdsbojor i romerska rögen. Alltså romerska rögen har ju imiska, kan man säga, ökjer, provinser. Ta ögna var Syrieland och Antiochia var så hövdsdäver och i tog som kallas för Syrieland. Och var den tredje största bojaren i romerska rögen. Ramschalt var den största bojaren och så var det Alexandria i Egyptaland som var den näst största. Och så gärna var det Antiochia i Syrieland. Vi vet att här bor om lag en halv miljon människor. Och det som är avvärst är att här är om lag 30 000 göter. 30 000 göter. Så det var störst tal av göter. Så här har vi östra synagoger, mycket som har östra varit Damaskus, flera synagoger, till näckver göter bo här. Så här kunde de komma och tåsa bäde göter. Men vi höjde till att ta östra tåsa till höjtningarna.
Hese tøyende, de berast, gav tøyende, ja, det skal kanskje være bedre til at bore ut, men gav tøyende frattest, østene til Jerusalem, til ta løyende til kristne vannhøytene, og det stender her at de sendte Barnabas av sted til Antioch. Barnabas, han som hever noe som eier for de anstekene, han som gjør seg stund til å stekke ved en Paulus som dømes, han vil sende til Antioch. Det stender her om Barnabas at han var en gøve med oss og fotler av høyla den andre. Så de visste hvordan det sendte hans det. Det var området at det var en person som husker etter oppgavene. Negv kom til Trygg, her var det jøter, her var høytninger, hvordan skulle det tælinger som spela sammen? Jo, vi sender Barnabas hans der. Og da han kommer til Antioch, da stender det at han glettest om det som han sa. Det her, han sa Guds nøye. Og det var jo nemlig i det her at Guds nøye var så stor at hun femte om bæge, jøter og grikker, høytninger. Det frøttest Barnabas om. At Gud var ikke ærmarskar. Nei, Gud var fyrir öll menneskju. Gleibåskar var fyrir öll menneskju. Tæk glættist han om. Han glættist om Guds nøye. Og så tætti det at han avmyndi. Han avmyndi öll om at halda fast við Herran etter hjertans ræje. Han kjem inn som en salarvaktare, en som teker seg avtøymen og viser dem løgina og viser dem vegin hvordan det skulle halda fast við Herran. Han var en gau med vår og fotler av heila og andre og trygg. Han signa og gott av høyra og Barnabas. Det stendte alle større skjære av fordelen herres. Mange mennesker. Hva gjør man så? Vi kan skal løgjast etter at mange mennesker østen i det. Løgta til herren. Koma sammen. For at prysa hånd og vil ha sammen om Guds år. Her stendte det at mange människor var du följt till Herrens. Och så kommer Barnabas att stövna. Hvordan ska du gruva sig här stövna an? Att han sa att jag brukar hjälp. Och hur kan vi då veta att hjälpa mig rysen här? Jo, han kommer ihåg som en person. Paulus. Och så också det här att här är faktiskt flöjde av en vinschen från att jag Paulus var i Jerusalem och var den som följt besändare stället till Tarsus som heimplats. Og utan det, kanskje han 20 år er det ferdig. Men Jesus Paulus er ikke ferdig tanken av Barnabas. Og måler seg at han har samband med midten her, det vet jeg slett ikke. Men faktisk er Barnabas en sånn headhunter. Det er en type som han har fett røy, en som kan huske seg inn i Jesus stovene, og han fyrer etter Paulus. Det stender her at han fører av sted til Tarsus at løyta opp Saul. Og ta i han i funn i han, før han vid honom til Antioch. Han tog han vid til Antioch. Og så, det kom så av er, at han var sammen at holdt arka kyrkjelinen og lærte en større skære av fölkje. Ja, det er ikke småvis. Mennesker kommer til trygg. Her er menn som har, som gjør seg stunder, lavera, til steder, og holdt ark, vøvletøyr, i Antioch og lært og fölkje. Ikke bare få mennesker omvendt, men å lære fölkje opp i Guds året. Og så stendte det så godt her på det, i Antioch var det lærersvannet det først kallet i kristner. Altså, det første som kallet lærersvannet for kristen, det var altså i Antioch. Om det var påstått eller negativt, det stendte det ikke om, da skal det være et ekne enn jakkes leie. Etter at det vil ha døylet og ha gått, men i ødnomføren, det er kristen her, at jeg var kristen, det var første finner, i Antioch, at jeg kom fram. Så har jeg vært om til at nærkere profeter kommer ur Jerusalem til Antioch, med et eller annet øyn, Agabus, eller Agabus, et navnet, og han profeterer at en stor hungersnøy skal komme. Og hun kommer også. Og ved det så er søster kapitel 11, at lærersvannene gjør det av at de skulle lete henne gav.
til brøyrene som boer i Judea, altså i Jerusalem, og her i Øtjen. Og her er så en gave samlet sammen, og til altså Barnabas og Paulus, som er sendt til sted ved disse gavene til Jerusalem. Og til å lese altså om i kapittel 12, og her hendte forskjellet. Vi sier med et annet til at Herodes konger teker Jakob, og han blir drivet med svør. Altså, lærersvannet Jakob, Bodje Johanneser, blir drivet med svør. Og følte damen av vel. Ja, så gir de morgesjort ned, og sier Herodes, og han teker så øyne og setter Peter fastan og fenger oss. Men da er det Peter opplever til at mennene ligger her, langt av og fastor, at Angel Herrens er tjonen. Og Angel Herrens løyer han for å bo etter vaktene åtte av denne skjæren. Og han er ferdig ut. Så er han hun ut, nå er Angel vekk. Og så stender det at han fjørs av sted, han visste hva han skulle fjære. Og han benker på dittner og gjør en husen. Og det stendte at her og mange mennesker samlet sammen at vi er for Petr. Og så tar Petr benker på, og arbeidskronen råte, hun spør hvor er det her, og han sitter Petr, så tror hun det ikke. Men da hun ikke ordet opp, hun får inn seg fra, og de sier at jeg tror hun gjør det. Tror hun gjør det. Men så er det Petr han lykker vel. Han sier så fra, hva det er hent, og så får han vågjør. Det tenter at han får bort til annan sted. Men det som hender her, det er at han som øyer seg husene her, det er en som heter Maria. Hun er mamma til en som heter Johannes, og hesen Johannes hever tilnavnet Marcus. Hesen Johannes Marcus, han var faktisk siste barn i Barnabas. Det leser vi i Glossebraven 4.20, da Paulus skriver en høytsanning her på et. At Marcus og Barnabas er siste barn. Det vil si at Marcus, Barnabas og Paulus liksom er i Øyestene her, er i Jerusalem, mye av disse tingene i hentet, kanskje er vi, til å hette bønnen halte, til å vite oss ikke. Men da kommer hvordan vi til byen, og da tar vi finne ordene som i ørene til at bedre seg gavene til de som bygde i Juda og Jerusalem, så fer at høyre snedetter. Men ta tek at høyre hendene her Johannes Marcus visser. Visser til Antioch. Og vi kan høyre Møyre om det, 17. Vi har en bøy på 31. Men nå får jeg at stekke her på en. Jeg synes jeg sanger 31. Og ta på en Møyre inn over det her. Kossi og Barnabas og Paulus Bayer er vi ut i første feriene, ut i første misjonsferiene, som Paulus gjør sammen med Barnabas. Og ta ved Johannes Marcus, nemlig, høysene vi. Gav Jesus, vi takker deg for jeg fyrer til høyde i år, og til det sannløyden. Jeg tar løs av den veien til sannløyden og til salen. For jeg var, til som erst i himmelen, høylagt ved navnet ut, kom i rydget ut, Vere vilje tøyn som i himmel så jeg gjør. Gjev okken i det okkara daglige brei, og fire gjev okken synder okkara, så som vi døysene fire gjev at heimen og møte okken synda. Lai okken ikke frøstingar, men freds okken fra de idla, til jeg tøyte røyke, valdi og høyeren om atler æver. Amen. Så synes jeg vil ha sanget til etter søgnast. 431 i misjonssangbøysene, er det satt at Jesus er min bror. Er det sagt at arveren er min? Er det sagt at Jesus er mój bror? Er det sagt
det er vår lønne mor. Ta og feir hei ere fra vår. Og at han med nævner bra vår sår. Jesus bra vår mor og mykla ondår. Størsta vilen even sluta hetta sondor. Tau ui trip, hans år i bytje an. Om e ei kan tygva som e ei e. Hauast he, i malen luikarat. Og hans moin fæger dykkar fæger. Og her moin god og dykkar god. Og ta åre hjärsta mot sig kläger. Evig vägna stund han gåa god. Sen bravor skapor han med letor. Större är än allt och nämnas kan. Toj vi Jesus sorg och han med setor. Tje vår dag till samma arm som han. Yeah.